Og de kunne avvart den, det er nok der, ja. Vi skal fange den, Sonic, ok? Ok, la oss gå. Der er du, Sonic. Alt er under kontroll, er ikke det som gjøres. Når man bare er helt området sikkert, var ikke det som gjøres. Ta det da, Sonic, ikke det? Hva? Nei, nei! Sonic, redd meg! Hjelp! Tails, nå må du våkne. Oi, hallo Sonic. Sonic, hvor er vi? Jeg vet ikke Tails, men det går noe helt som sted, men hva slags sted er det egentlig? Ja, vi vet ikke hvor vi er. Det ser som hele grønn og oransje og brun og sånt. Og en slags blåns. Si meg, hva syns du alltid Mulder, var ikke det da, Tails? Ikke sant? Ikke noe for meg. Det er et slags sted som heter Goim Hilsun. Det kan være en sting. Du kunne finne ut den masiske boken skal finne lettere og ser ut. Du kunne kanskje ha kidnappet våre venner. Hei, Sonic. Der borte bor det, både bygningene er skikkelig stort. La oss bare sjekke ut. Gutt, jeg kunne gå alene. Jeg må tilbake snart. Wow! Du sa du vil komme snart, vet du hva det gjøres? Ikke sant da, Sonic? Ikke sant? Der startet fra bygningen, men ikke hva det som var i tiden. Det var ikke det da, ikke sant? Det kan det være sikkert, men det kan være noe som helst, ikke være så tom i hele tatt, ikke sant? Håper at det virker for at vi ikke kunne fange den Sonic. Ja, for at vi ikke skulle sprenge av den, for Sonic kom til å dø. Klart har det kommet til å sprenge når man... Men hva kom til å virke endelig, ikke sant da, Gondor? Hæ? Ja, særlig, men hva finnes det bare ikke å gjøre, ikke sant da, Scratch? Ikke noe det vanlig gjøres, ikke sant da? Sonic kommer. Ikke sant da, Scratch? Sonic kommer. Vi må gjemme oss, siden Sonic kan se oss. Ja, ikke sant. Gjemme oss. Hallo, her robot. Har du blitt lenge der, ikke sant? Kunne hoppe over deg, ikke sant? Hva er det galt med deg da? Hvorfor du ikke det? Hvorfor skjønner du ikke igjen, ikke sant? Hæ? Ja, dette robotet hører ikke på oss lenger, ikke sant da? Hæ? Nå kommer Sonic igjen. Er du helt stor? Sonic kommer ikke. Eller til og med. Ikke sant da? Kommer ikke det? Jo, men Sonic kommer nå. Skulle ikke gjemme oss da? Da, ikke sant da? Det var du ikke helt sikker på. Men, ikke sant da? Sonic kommer og gjemme oss. Nå funker ikke igjen. Gikk da? Var ikke det da? Ikke sant da, robot? Ikke da? Ja, særlig når robot kom til å bli sprengt bombe, ikke sant? Den kom til å sprenge. Der ser du, da blir det ødelagt.
Nå kan ikke roboten noe sånt. Ja, da blir det ikke sprengt å bombe når Sonny kommer hit. Og hva de ikke gjør da, ikke sant? Ehe, det er telefonen til Dr. Robotnik. Ring da, ellers banker jeg deg, ikke sant? Ok, jeg skal nok prøve, ikke sant, Gonger? Ehe, hallo, Dr. Robotnik. Ikke sant da, vi har ikke fanget Sonic. Så klart, vi klarer ikke å fange det, vi kan ikke fange den Sonic. Ellers banker jeg dere, så kan du gjøre det. Man vet jo det er fint, det er som om det krasjer litt meg. Ikke sant, Scratch og Wonder? Nå vet jeg ikke hvor du skal gjøre ting, Scratch. Var ikke det da, ikke sant? Ehe, hør jeg. Vet du hva, gamle Ørn? Siden det er jul er alltid så synk at du skal gjøre det. La oss fange den Sonic igjen. Ikke sant, Scratch? Ehe, var ikke det da? Ehe, la oss fange Sonic igjen. Ja vel da, Gonder. Ok, Gonder. La oss gå. Sonic! Tails! Dette er ikke noe plett med oss i tiden. Nå er ikke dere små svåle som her. Det kan være rosa vann. Nå kommer rosa vann, ikke sant da, Sonic? Var ikke det da? Ikke sant hele tiden, ikke sant, Sonic? Du er et Tails. Når man fikser man, det kunne alltid gjøres. Farvel, Tails da. Hallo? Hallo? Er det meg, eller kanskje ikke det? Hallo? Oi! Han har blitt to av meg. Var ikke det da, andre meg, ikke sant? Oi, ser man det? Hvem er den ekte hallene? Nei. Hvem er den ekte rev? Wow! Det var slags brunne Tails er det egentlig? Den er ekte. Det er nok det da, Tails. Var ikke det noen ting? Har du sett Sonic noen sted? Ikke sant? Nei, ja, jeg har ikke sett han. Har du? Ikke sant? Det var ikke det da, ikke sant? Jo, det var sikkert jo visst. Roboter var ikke så farlig, ikke sant da? Ikke sant? Vel, ikke sant? La oss fortelle Sonic hvor jeg har fikk tre stykker av den, ikke sant? Men, la oss ta den til Sonic. Det er et slags sted når jeg ikke har vært her, ikke sant? Det var ikke det du gjorde, ikke sant? Høhø! Her er fint oss. Var ikke det da, ikke sant? Det er flott oss. Hvor er vi? Det er et slags hull. Kanskje jeg må komme inn dette her, ikke sant? Det var ikke det da, Vel, ikke sant, Scratch? Nå vet jeg ikke om du omringer hva du bestiller da, ikke sant? Ikke sant, hør? Det kunne være sikkert, og hvertfall nå, ingen presanger, så får man bare to butikker også. Er du helt sikker på at du liker det? Sonic og Tails var jo så farlig. Det var ikke onde triks, det har vært så glad for å fannet her. Ikke sant da, Gonder? Ikke sant? Vi må synes det bare før Robotnik sinne på oss, når vi ikke kan fange Sonic. Ikke sant, Gonder? Titei! Joi, det er Sonic. Hva er det han gjør her igjen? Vi skulle vært her for lenge siden. La oss fange Sonic igjen. Var ikke det da, Gonder? La oss gå, ikke sant, Gonder? Hæ? Nei, ellers takk. Tenk om vi bomba igjen, ikke sant, på Scratch? Hæ? Jo, du kan få bli. Ellers, Dr. Robotnik blir sint på oss hvis ikke fanget Sonic. La oss gå. Ok, det er greit. Du kan fange Sonic igjen. Ikke sant, Scratch, hæ? Det er Sonic. Under kontroll, var ikke det som gjøres. Var ikke det da, ikke sant? Drepa. Når man ikke gjør seg, ta
ta med hele tiden i den sånne, den pinnsvinen der. Var ikke det et